All right. Okay. Part 2. Del 2. So we were talking about the story about the two disciples Så vi snakket om historien om disse to Emmaus-vandrerne, as they were walking to Emmaus. mens de var på vei til Emmaus. Emmaus. So let's continue. Så la oss fortsette. They were in deep conversation, they said, De var i en dyp samtale, stod det. going over all of these things De gikk gjennom alle disse tingene that had taken place. som hadde skjedd. Of course, what they were talking about was about the whole arrest and then trial and then crucifixion Og det de of Jesus. snakket om var jo da selvfølgelig at Jesus ble arrestert, og at han ble pint og korsfestet. You can imagine how they must have felt Og bare tenk hvordan de følte det. and how what questions they must have Og had. hvilke spørsmål de måtte ha hatt. Of course, they didn't know the end of the story like you and I For would. de visste jo ikke slutten av historien sånn som du og jeg vet. So they didn't know what to do with all of that. Så de visste jo ikke hva de skulle gjøre med alt dette As we her. continue to read the story, we will discover that they were very, very surprised. Og mens vi fortsetter å lese historien, så finner vi jo at de var veldig, veldig overrasket. So they were talking and they were deeply in conversation about this Så de together. samtalte om dette her, og de var i en dyp samtale om dette. I think that can also happen to us. Og jeg tror det også skjer med oss. There are times in our lives where we are totally surprised or baffled by something that happens. Og det er noen ganger vi er så overrasket og overveldet over ting som har skjedd. I remember that when we lived in Canada Jeg husker at når vi bodde i Canada, and the Lord clearly started to speak to us about making a move. og Herren talte klart og tydelig til oss om å begynne å bevege på oss. We weren't quite sure yet what move. Vi visste ikke helt hva slags bevegelser det var snakk So om hva vi skulle gjøre. we went to the Netherlands Så vi dro til Nederland, and we it's where our kids live and our og grandkids. det er der barna våre bor og barnebarna våre. That's where we talked with them as well. Og der samtalte vi med dem også. We tried to imagine ourselves living back in Holland again. Og vi begynte å forestille oss hvordan det ville være å bo i Holland sammen We igjen. love our kids and we love our grandkids, of course. Og vi elsker jo barna våre og barnebarna våre. And we would love to be with them as much as we could. Og vi vil jo gjerne være sammen med dem så mye vi kan. At the same time, we felt like we're not yet there to simply live somewhere and get old. Men vi kjente ikke at vi var kommet så langt ennå, at vi liksom ville bare bo et sted og bare roe oss og bli gamle. We knew there was more out there for us to do. Vi visste at det var mer der ute for oss å gjøre. I could not stand the idea, and neither could Anne-Marie, to just wait until the grandchildren would be brought and babysit for the next 20 years. Vi kunne liksom ikke fordra tanken på å liksom sitte og vente på at barnebarna våre skulle komme, og at vi skulle måtte være barnevakt i 20 år. Beside that, Anne-Marie has a difficulty with overcast grey skies. Og Anne Marie har litt problem med at det er mye overskyet og sånn. So it's like she, it doesn't make her feel good. Så det bare får henne ikke til å føle seg bra. It has a name called SAD, S-A-D, which is a Det condition. har et navn som heter trist, og det er en tilstand. You don't only end up sad, but it is actually a medical condition. Og det er ikke bare det at du blir trist av og til, men det er en medisinsk tilstand. And I think some of you in Norway have that same problem. Jeg tror at noen av dere i Norge også har det samme problemet. And so she is a girl that came from Papua New Guinea, grew up there, and loves the sunshine, loves warmth, loves blue skies. Hun var en jente som and all vokste that. opp i et veldig varmt sted, der hvor det var mye sol, og det elsket hun. And so to live in Canada during the winter months was already quite a challenge. Så det å bo i Canada på vinterstid, det var allerede en utfordring.
In the summer months, it becomes quite warm and blue skies and beautiful, but the winter months are difficult. Sommeren, da var det veldig fint, blå himmel og mye sol, men på vinteren var det veldig vanskelig. And I think in our age's development as well, you kind of become more and more sensitive to that. Og når du blir eldre, så blir du mer sensitiv overfor de tingene også. So thinking of ourselves living in the Netherlands, which has even worse condition than Canada. Så det å tenke at vi skulle bo i Holland, der har det enda verre værforhold enn det var i Canada. It didn't make us happy. Det gjorde oss ikke glad, den tanken. And our oldest son said to me one day, Så vår eldste sønn sa til meg en gang, Papa, you've got to take Mama to South Africa. så han sa at pappa, du må ta med mamma til Sør-Afrika. Now, we've been in South Africa many times before that on ministry trips. Og vi har vært i Sør-Afrika mange ganger før det. Did a lot with music and worship and all that kind of thing, and we loved it. Og vi gjorde mye med musikk og lovsang og var på misjonstur. Vi So elsket det. one day I just felt like, okay, I've got to do this. Så en dag så bare kjente jeg at ja, vet du hva, jeg må gjøre We were dette her. staying for a couple of months in the Netherlands, Vi var i Nederland i et par måneder. not quite sure what to do next, Vi var ikke helt sikre på hva vi skulle gjøre. but we were with our kids Men vi var med barna våre and just looking. og bare så oss rundt. And the Lord said to me, just go and do what your son suggested. Og Herren sa til meg, bare gå og gjør det sønnen din I foreslår said, deg. Lord, we don't have any money. Og jeg sa, men vi har jo ikke noe penger. He said, just book a ticket. Og han sa, bare kjøp billett. So I'm so glad there are credit cards. Så jeg er så glad det finnes kredittkort. I know it's not good to say that, Jeg vet at det ikke er bra å si det, but in my men case, at that particular time, it was i okay. mitt tilfelle på det tidspunktet så So var det we veldig bra. booked a ticket. Så vi booka en billett. And without her knowing, and then I took her out for dinner, Uten at hun visste det, hadde jeg gjort dette, og jeg tok henne ut med på middag. and I bought a bottle of South African juice, Og jeg wine really, kjøpte but en, it doesn't matter. Jeg kjøpte en stor flaske I know. med sørafrikansk juice. Det var egentlig vin, men ja. I know that is a no-no in Norway, Jeg but vet you at det must sånn, forgive me, nei, I'm nei. Dutch, Dere må okay? tilgi meg, jeg er tysk, så... And so I went to the restaurant, and there I presented her with the bottle of wine, and I presented her with a nice envelope with the tickets inside. Så vi dro til restauranten, og jeg viste henne denne fine vinflaska med vin i, og ga henne konvolutten med billetten oppi. Not only that, I had arranged that because my friends, who are my musical friends as well, in the sense that we did several CDs together, they live where we were going to go to in South Africa. Og jeg har noen venner som faktisk vi gjorde musikk sammen og sånne ting før i tida, og de bodde faktisk i Sør-Afrika på det stedet. And so they have a guest house there, and I said, is it possible for us to come and stay with you for a couple of weeks? De hadde et gjesteværelse der faktisk, så jeg spurte om det var mulig om vi And kunne they komme og immediately være der wrote back and litt. says, oh yes, please come, Så de please sa, come. ja, Oh, that's ja, exciting. vær så god, kom, sa de med en gang. Because Renee, who is a guy who is our musical director in the band, we did so many things together, and we always laughed together. Jeg og Renee, denne fyren, So we love each other. vi gjorde så mye sammen, og vi lo alltid sammen, og vi hadde det fantastisk sammen. And his wife is the organizer. She organized us all. Og kona var organisasjon. Hun organiserte alt, så hun organiserte alle. So I presented Anne-Marie with all of this, Så jeg ga Anne-Marie alt dette. and she went ballistic, like, wow, wow, in the restaurant. Wow, wow. And it was a restaurant as big as this room, very small Og restaurant. det var en Really. restaurant som var omtrent på denne størrelsen. Av And dette it rommet. was just Det var veldig it was liten. great. We had a great evening. Det var fantastisk. Det var en fantastisk So kveld. we were scheduled still to speak in Switzerland, in Basel. Så først så skulle vi tale i Sveits, i Basel. And Anne-Marie shared her story about how excited she was to actually go to South Africa, to just listen, actually. Og Anne-Marie delte historien sin om hvor glad hun var for å kunne reise til Sør-Afrika og bare lytte egentlig. Because that's how we felt about going to South Africa, just not to decide anything, but just to be there and listen. Så det var det vi egentlig følte når vi skulle dra til Sør-Afrika, at vi skulle ikke gjøre noe spesielt, vi skulle være der for å lytte. No agendas, no ministry, even nothing. Ikke noe agenda, ikke noe ministry, men vi skulle bare Just to listen. lytte til Herren. And as she shared, she started to cry.
Og mens hun delte dette, så begynte hun å gråte. And the whole church spontaneously took up an offering, which we did not expect. Og menigheten tok opp et offer som vi egentlig ikke hadde forventet. Det var helt spontant. And that offering paid for the tickets to South Africa. Og det offeret, det betalte faktisk for de billettene som vi hadde bestilt til Sør-Afrika. Så vi dro. And we had the most amazing time. Og vi hadde det helt fantastisk. Almost 4 weeks Vi var der i 4 uker nesten. of vacationing, Det var ferie. just enjoying. Bare nøt det. Nothing spiritual, Ikke noe åndelig sånn sett. just enjoying. Vi bare nøt det. And it was absolutely wonderful. I said towards the end, I said, okay, this was a great time, Så på slutten så sa jeg, ok, dette har vært en fantastisk tid. but I still don't know. I haven't heard anything yet. Men jeg vet fremdeles ikke, jeg har jo ikke hørt noe I'm ennå. listening, but I don't hear Jeg nothing. lytter, men jeg hører jo ingenting. And I didn't know what to do. Så jeg visste ikke hva jeg skulle Nothing gjøre. had really come up that I thought, yes. Ingenting klart hadde kommet opp som jeg tenkte bare ja. So we were still in a fog Så vi var regarding fremdeles litt i what are we supposed to tåkeland. do. Hva skal vi gjøre? But Anne-Marie had to go just before we left back to the Netherlands, had to go to the hairdresser. Men Anne Marie måtte dra til hårfrisøren rett før vi skulle tilbake Because til Nederland. The hairdresser is much cheaper in South Africa. Fordi frisørene der var mye billigere Really is. i Sør-Afrika. So we went to the hairdresser. Så vi dro til It was hårfrisøren. just 3 days before we would leave. Og det var bare 3 dager før vi skulle dra hjem. So Eller dra she's til sitting in Nederland. the hairdresser. Så hun satt der i And underneath frisørens stol. there was this, how do you call it, real estate shop. Og under der på bordet så var det sånn der eiendomsmegler. Makelaar for houses, selling houses and all that. Yeah. Sånn. And so I kind of look around. Så jeg så litt rundt på And I det. thought, you know what? I'm going to just walk in. Så jeg sa, vet du hva? Jeg skal bare dra på And so I walked visning. in, Så sat jeg gikk down, inn, and I satte meg. said to the lady, Og jeg sa til dama, we are interested in possibly, maybe, not sure, but vi Could tenkte be. at kanskje, ja du vet, buying. ikke helt sikkert, men ja, kanskje noe A place sånt som here. ja, kjøpe et sted her. And she came, of course, she was very excited, being hun you know, ble a jo real estate helt, agent. She came and said, oh, there's lots to buy. You know? Og hun ble jo kjempeglad og bare kom med And masse she said, like, skilting. well, what do you do? Where do you live? Så Where do you hun come from? spurte, så hva er det dere gjør? Hvor bor dere? Hvor er det kommer fra? I said, we live in Canada, Så jeg sa, vi bor i Canada, and we have kind of a guest house, og vi har på en måte et gjestehus 9 der. bedrooms, and 9 soverom. we have always lots of people over, Og vi and har alltid mange folk it's på we besøk. we are Christian people, and we have retreats and all kinds of Og vi er stuff, and kristne folk, og vi we've har had- retreats-ting der. but we feel our time is up, and we might want maybe to move here. Men vi føler at tiden vår er ferdig der, og at vi nå kan kanskje flytte hit. And so she kind of showed me all kinds of things, and I thought, oh, this is really cool. Så vi viste meg mange ting, og jeg tenkte, wow, dette er veldig kult. And the prices were pretty okay. Og prisen er jo ikke dårlig den heller. And so I went up to where Anne-Marie was getting her hair done. Så jeg gikk opp til der hvor Anne Marie var på frisør. And I said, here, Og jeg sa, her, I think we could move here. jeg tror vi kanskje kan flytte hit, ja. I can see it. Jeg kan se det. And she got all excited. Og hun ble så glad. Because she didn't expect that. Because I Hun hadde said, ikke I'll forventet never det. leave Canada. For jeg hadde sagt at jeg drar aldri fra Canada. I like it here. It's too much Jeg to move. liker det her, det I er don't want to bare move. for fint at jeg kan dra. But that made her excited. Men dette gjorde And made henne me glad. excited. Og det gjorde meg glad. So we made an appointment with the lady Så vi lagde en avtale med denne to dama look around. for å se oss rundt. Now you need to understand our situation. We have no money. Og dere må forstå situasjonen No, vår nothing. på dette tidspunktet. Vi hadde ingen penger, vi hadde ingenting. And so, but we, you know, we kind of act like we do. Så på en måte så bare Didn't lata vi lie, som vi hadde det. Vi løy jo ikke. Just, you know, like, Vi bare lata of som. course she thinks we Hun do. trodde jo selvfølgelig at So you vi don't even hadde need to det. say anything. Så vi sa jo ingenting. So she took us to all kinds of places. Så hun tok oss med på alle slags visninger og viste oss rundt. 4 hours long. 4 timer tok det. And all of them were beautiful, but Og nothing alle really disse clicked. husene var så nydelige, men ingenting We klikket, come back ingenting to the passet. office. Så vi dro tilbake til kontoret. And Marie says, yeah, we have this place in Canada called the Appleseed Lodge. Anne Marie sa at vi har dette stedet i Canada som heter The Apple Sea.
And she says, Lodge? Lodge? Oh my God. I think I know the place that you need. Og så sa hun bare, nei, er det sant? She Og jeg goes- tror jeg vet hvilket sted dere kunne ha. She goes back into the office, gets this paper out, Og så skynder seg tilbake på and kontoret, says, henter dette that's the place you papiret, need. og så viser hun det oss og sier, dette er stedet dere trenger. 25 hectare 25 land hektar eller with land 8 houses on med it, 8 hus, a lake, en sjø, wood, det er skog, 10 minutes to the sea. 10 minutter til sjøen. Beautiful area. So we went there. Nydelig. Så vi dro dit. We told our friends that we stayed with, Renee and Yvonne. Og vi sa dette til de vennene vi var Oh, hos. Yvonne says, this is amazing. Og de sa bare, wow, She dette got er all fantastisk. excited. Og vi ble så We got all glad. excited. Vi ble alle glad. I felt the Lord even say, if you want it, you can have it. Og jeg følte til og med at Herren sa at hvis du vil ha det, så kan du få I det. said, I want it. Og jeg sa, ja, jeg vil ha det. And so we went back to Canada Så vi dro tilbake til Canada, and we shared it with some friends. og vi delte dette med noen venner. Several of our mentors and friends and prayer partners. Våre mentorer, våre forbedere And they were all og very venner. positive about Og it. alle var veldig positive We om shared det. it with a very, very wealthy couple that we knew well and that are good friends of Og ours. vi delte det også med et veldig rikt ektepar som er gode venner av oss. And they all got excited. Og de ble også veldig glad. And they said, oh, we will help you finance it. Og de sa vi skal hjelpe dere å So we finansiere started to det. get things in motion. Så vi fikk ting i bevegelse nå. We started to put up the house for sale that we had in Begynte Canada. å sette det huset vi hadde i Canada til salg. Even when we would have sold it, then it would have, I mean, we would have paid our bills, but that's about it. It doesn't matter, but anyway. Det hadde ikke vært nok penger uansett om vi hadde fått solgt huset vårt alene. So we put everything on the roll. Så vi bare satt alt We started to pack our bags. ut, og vi begynte å pakke We started to bagene. share. Vi begynte å dele. We said our Vi goodbyes. begynte å si ha det. And just before we left, Og rett før vi dro, only a couple of months before that, bare et a par day måneder after før, my birthday, en dag etter bursdagen min, our friend who said, we will help you finance this place, så sa vennen min vi skal hjelpe dere å finansiere dette wrote an stedet. email, Skrev en e-post. said, we talked with our bookkeeper, and we think it's too far away. Og de sa at vi har snakket med bokføreren vår, og vi tror det er litt for langt unna. I'm sorry, but we cannot support your Jeg project. beklager, men vi kan ikke allikevel finansiere When dette. you've been busy Og når for du har months vært opptatt i with this, månedsvis vision. med denne visjonen, you see it all. du ser alt for deg. We made a photo book of it. Vi hadde til og med lagd We en went back several fotobok av det. times. Vi hadde gått tilbake flere We ganger. talked more with the owner. Snakket mer med eierne. You get people to pray for Du it. får folk til å be for det. When all of a sudden, Og så plutselig that one person that was going to help us make it possible så kommer den personen som virkelig skulle hjelpe oss å få det til å Said skje, no. og sier nei, beklager. it was like the carpet was pulled out Det var akkurat underneath som our feet. bare teppet ble dratt ut fra beina våre. I'm glad that we had our friends with us. Jeg er glad vi hadde våre venner med oss da. We immediately went back into prayer. Vi gikk umiddelbart inn i bønn I igjen. saw a vision of Jesus sitting next with me at a big conference table. Og jeg så en visjon av at Jesus satt ved siden av meg, og det var et stort konferanserom. I showed him the email. Og jeg viste han And I e-posten. saw Jesus kind of doing away with the email, Og jeg så Jesus bare på en måte skjøvet vekk putting his e-posten. elbows on the table. He says, Peter, Og satte albuen på bordet og sa, Peter, just go as you planned. bare gå sånn som du hadde planlagt. Bare dra. And Jesus had a similar vision. And so we went, Så Jesus hadde vist meg denne visjonen. Så without vi dro. any promise of support whatsoever. Uten noe løfte om støtte. Later on, we sold our house, paid our bills and everything. Så senere så fikk vi solgt huset vårt i Canada, og vi betalte But that didn't leave regningene. us with much Men vi either. hadde jo ikke stort igjen. So here we were in South Africa. Så her var vi nå i Sør-Afrika, It worked out very different. og det ble helt annerledes enn det vi I hadde find tenkt. that many times we plan things. Jeg har funnet at I don't mange know ganger about så you. planlegger vi ting. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, And we even hear God. We feel we hear God. men vi føler og kjenner at vi hører Gud. And it works out very different than we Og thought. så blir det svært annerledes enn det vi hadde tenkt. Isn't that true? Er ikke det sant? That's my experience. Det er i hvert fall det jeg har opplevd. And I've often wondered what he meant by when he said to me, Peter, when you want it, you can have it. Og jeg lurte ofte på hva han mente når han sa, Peter, hvis du vil ha det, så kan du få det. So
being there now for 3 years, Så det å ha vært der nå i 3 år, the question became, do we really want it? spørsmålet ble, ville vi virkelig ha det? See, I thought I wanted it. Fordi jeg tenkte at jeg ville ha But det. when Jesus asks a question, Men når Jesus stiller et spørsmål, it's a rhetorical question. så er det et retorisk spørsmål. He knows, Han vet, but I didn't know yet. men jeg visste ikke ennå. And so I thought, maybe I don't want it. Så jeg tenkte, kanskje jeg ikke vil ha det And in likevel. retrospect, I think it would have been too much work. Og i det rette perspektivet så jeg at det ville kanskje blitt for In mye retrospect, arbeid. I think it would have been maybe not such a good idea. Og i det rette perspektivet så ville jeg vel sett at det ville kanskje ikke vært en så god idé. So now we live in a very beautiful house. We rent, Så nå bor vi i et veldig vakkert hus. Vi leier der. and like it is every month, will we continue or not? Så det er liksom sånn å tro for måned til måned. And the owner wants to sell the house, and he's come to us and says, do you want to buy it? Og eieren vil egentlig selge huset. Han har kommet til oss og And we sagt, vil explained to dere the kjøpe owner, det? listen, we live by faith. Og vi har forklart til We eieren would at have to raise the money. vi lever av tro. And I Så think you're asking too much anyway. jeg tror du spør om alt for mye for dette huset uansett. But how long will we get if you do sell the house to someone else? Men hvor lang tid får vi før du ville selge huset? So we have eventuelt? 3 months to get out Så vi har 3 måneder på oss til å komme oss if he ut sells the house. hvis han selger huset. So now we are happy that he sells it for far too much, Så nå er vi glad for at han selger det for alt for mye penger. because nobody wants to For buy ingen it. kommer til å kjøpe det da. So we keep praying, Så vi fortsetter å be. Lord. Herre, So people come by and they take pictures of the folk house. kommer forbi og de tar bilder av huset. And Marie says, Jesus, blind their eyes. Og Anne Marie sier, Jesus, forblind øynene deres. It's like we don't want them to. For vi Of course, we de want them skal- to sell the house. For them, it is a help, not for us. Selvfølgelig ville det vært bra for dem å selge hus, men ikke for oss. And if they sell the house, then then we'll find something else. Og hvis de selger There huset, are så many selvfølgelig da places. finner vi et annet sted. Det er jo mange steder. I've learned to trust him, Jeg har lært å stole på and I'm ham. still learning to trust Og him, jeg lærer fremdeles å stole på ham. even when it goes different than what I thought it's Selv når det supposed to. blir be. annerledes enn det jeg egentlig trodde det kom til å bli. And I'm coming to a place, I think, Og jeg kommer til en plass, tror jeg, where I can yield, hvor jeg kan bare overgi meg. where I can say, it's yours, Lord. Og jeg kan bare si til Gud, det er ditt nå. We receive it as a gift as long as we can be. Vi tar imot det som en gave så lenge vi kan ha det. And we'll have this home, and we'll have it open to anybody who wants to come. Og vi vil ha dette hjemme, og vi vil ha det åpent for hvem som And I think helst so som vil far komme. we've had 200 people around Og så already. langt så tror jeg vi har hatt 200 mennesker som har vært på besøk. And we've seen wonderful things already take Og vi har place. sett fantastiske ting som skjer. Simply by exercising the gift of hospitality. Bare ved å rett og slett være gjestfrie. It's beautiful to be there. Og det er vakkert å være der. And we don't know how it will end. Og vi vet ikke hvordan dette vil avsluttes. But we've come to peace in ourselves. Men vi har fred i oss selv. And that's good. Og det er bra. And if the Lord has something else, Og hvis Gud har noe annet, he'll show us. så viser han oss det. So you can imagine the disciples. Så du kan da tenke deg disse Because- disiplene. What they thought was going to be their deliverance Fordi det de tenkte kom til å skje som deres utfrielse, frelse, worked out quite different. ble helt annerledes enn hva de hadde tenkt. And so they were in deep Så conversation. de var i dyp samtale. They were so much in thought about that De tenkte så mye på det that they did not see the one who walked next to them. at de så ikke, de la ikke merke til den som gikk ved siden av dem. As a matter of fact, another translation says it this way. I en annen oversettelse så står det faktisk dette her. Their eyes did not allow them to see him. Deres øyne tillot dem ikke å se ham. I'll say it again. Their skal si det. eyes did not allow them to see him. Deres øyne tillot dem ikke å se ham. Because you would almost think that when you read the text, oh, well, God did not want them
to see him. For du tenker kanskje når du leser denne teksten at Gud ville ikke at de skulle se ham. But I don't think that is true. Men jeg tror ikke det egentlig I think sant. oftentimes our limitation, our pain, our wounds, our disappointment, our disillusionment keeps us from seeing him. Jeg tror nok mange ganger at det vår smerte, vår desolusjon, alle disse vanskelige tingene, He is there all the time. han jo der hele tiden. But because we are so much focused on what did not work, Men fordi vi så fokusert på det som ikke fungerte, we fail to see him who does work. så klarer vi ikke å se han som faktisk fungerer. And so their eyes did not allow them to see him. Så deres øyne tillot dem ikke å se I find ham. this is true for many Christian people too. Og jeg finner at dette her sant for mange kristne I mennesker hear it også. when people pray. Jeg hører det når mennesker ber. Because they're begging and asking For and de begging trygler, og de ber, og de trygler. and trying and seeking. Og de prøver, og de søker. Now, I know God says, seek me, Og jeg vet at Gud sier, søk meg. but not because he's difficult to find, Men ikke fordi han vanskelig å finne. but because he wants to be found by Men us. fordi han ønsker å bli funnet av oss. And so he's not hiding on purpose in the Så han sense of gjemmer he seg doesn't ikke. want to be found. Han gjemmer seg ikke med den tanken at han vil ikke bli funnet. He's there, Han der. but our eyes don't allow to see him. Men øynene våre tillater oss ikke å se ham. It's interesting, Jesus had this talk with this Pharisee. Det interessant fordi Jesus hadde denne It's samtalen written med down en in fariser. John 3 Det står i Johannes 3 and in Luke 7, if I'm og not, i 17. Lukas Same type 17. of verse. And it says, Jesus talks about Nicodemus, who says, well, what about you? What about the kingdom, eternal life, and all that? Og Nicodemus snakker med han og snakker om, men hva med deg? Hva med det evige livet? Hva med riket? And then Jesus says something remarkable that we know very well as evangelical Christians. Og så sier Jesus noe forunderlig, noe som vi kjenner veldig godt til. He says, unless you're born from above, you will never see the kingdom of God. Med mindre du blir født på nytt, født ovenfra, så kan du ikke se Guds And rike. Nicodemus doesn't know what to do with that. Og Nicodemus vet ikke hva han skal gjøre med det. How can you be born again? Og han sier, hvordan kan du bli I mean, født på that's so nytt? hard. Jeg mener, det vil jo være vanskelig. Crawling back into your mother's womb Skal or jeg what? How does that look like? Skal jeg kravle inn i mammas mage igjen, liksom? And Og then så skal Jesus det- continues to talk with him, and he says, no, you don't get it. Men Jesus fortsetter å prate med han og sier, nei, du forstår det ikke. Later on, Jesus talks with the Pharisees who have a similar question. Og det samme sier Jesus også, noe av det samme sier Jesus også til andre He fariseere. says, som when har will the pratet med. kingdom come? For de sier, når kommer riket? And then Jesus says, well, it won't be the way you think it will be. Og Jesus sier at vel, det kommer ikke til å skje på den måten dere tenker Because det you may kommer til å say, skje. well, there is the kingdom, or For there dere it kan is, si or at, der there. kongeriket, der kongeriket. And Jesus says, that's all silly, Og Jesus sier, det bare dumt. because the kingdom is right in your midst. Fordi Guds rike midt iblant Now, dem. he was talking before he died and rose from the dead. Og han talte der faktisk før han døde og sto opp igjen. He was already saying the kingdom is already in your midst. Og han sa da at Guds rike faktisk midt iblant dere. And he was talking to the Pharisees. Og han talte til fariseerne. How can that be? Hvordan kan det være? You see, we think you have to be born again, For du tenker du må bli født på nytt, and then everything changes. og så forandrer alt seg. Yes and no. Ja og nei. As a matter of fact, to be born again means this, Faktisk, det å bli født på nytt, det betyr dette. that our eyes are opened, At våre øyne åpne, our ears are opened, våre ører åpne, and that we actually start to see this new world. og at vi faktisk begynner å is se there. denne nye verden som der. There is a new world already here. Det en ny verden allerede her nå. There is a kingdom already here. Det et Guds rike her nå, The kingdom of faktisk. God is there Guds where rike Jesus rules and reigns, Der hvor Jesus får være, where he får governs, herske. where he is Lord. Hvor han herre. Remember? Husker dere? Jesus is Lord. Jesus herre. Repent. With other words, change your focus. Omvend dere, altså forandre på And so fokuset. shall you be saved, Og healed, så or skal made du bli whole. frelst, helbreda og gjort hel, ikke sant? So, what really is, it's not so much that everything in me becomes new, Så det ikke så mye snakk om det at alt i meg blir nytt. but I will start to experience a whole new world. Men jeg vil begynne å oppleve en helt ny verden.
A whole new system, if you will. Et helt nytt system, hvis du vil. Another kingdom. Et annet kongerike. All of a sudden, our eyes are open Plutselig blir våre øyne åpnet to the rule and reign of Jesus. til Jesu Wow. regjering, holdt jeg på å si, og All of a herske. sudden, Wow. we'll see something. Plutselig så ser man noe. That is what it is about. Og det er det det handler om. But unless we focus on that new world, Men med mindre vi fokuserer på den nye verden, we will only see our own så limitations. vil vi bare se våre egne begrensninger. Now, the fact is that you and I, we are living in two worlds, if you will. Og faktisk så lever du og jeg egentlig i to verdener. You're living as a citizen of the Kingdom of Norway, Vi lever som en borger av Norge, but then you're also a citizen of the Kingdom of God. men du er også en borger av Guds rike. And that kingdom is here. Og det kongedømmet er That her. kingdom is not somewhere else. Det kongeriket er ikke et annet sted. That kingdom is right here, Det kongeriket er akkurat her. as close as your heart. Like nært som ditt hjerte. It's there. Det er der. So Jesus encourages us. He says, open your eyes and see it. Så Jesus oppmuntrer dem og sier, åpne deres øyne og se. Paul teaches us to pray, open the eyes of my heart that I may see the length, the depth, the height, and the width of your love. Og Paulus sier det på denne måten også, åpne mitt hjertes øyne, sånn at jeg kan se din lengde av kjærlighet, din dybde av kjærlighet. The moment you see that, the moment things open up, Fordi med en gang du ser det, da åpner alt seg. things are different. Ting er annerledes da. So the disciples had to kind of a problem. Så So disiplene hadde I et love the problem. way, I love the way this goes. Jeg elsker måten I'll dette make her it fortsetter på. very funny. Jeg skal gjøre det veldig morsomt. Because then Jesus kind of plays the, sounds a bit funny, the devil's advocate. Det. He plays into the role. Jesus spiller på en måte inn i denne rollen. He realizes that they don't recognize him. Han skjønner jo at de ikke forstår hvem han er. So he just plays ignorant. Så han bare spiller uvitende. Because the people says, well, what is this that you are talking about? Fordi folk sier, vel, hva er dette som du taler om? It's like, what is this that you are thinking about? Det er sånn, hva er dette du tenker på? What is this that you're dreaming about? Hva er dette som du drømmer om? What is it that you really desire? Hva er det du egentlig What is ønsker? it that has disappointed you? Hva er det som har skuffet Come on, deg? let me know. Kom igjen, la meg It's få like vite. Jesus kind of draws them out. He knows. Det er akkurat som Jesus bare And drar so det ut, men han vet oftentimes, det. God just loves to draw us out. Og mange ganger så bare elsker Gud å bare dra And He det wants ut av oss. us to ask Him questions. Og han ønsker at vi skal stille hans He spørsmål. wants us to tell Him how we really Og feel. han ønsker at vi skal fortelle ham hvordan vi egentlig føler det. Oftentimes as Christians we are told that we are not supposed to feel bad. Og ofte som kristne så blir vi fortalt at nei, du må ikke føle So, deg don't nedfor. be negative. Ikke vær negativ. Just suppress that Bare feeling. trykk ned den følelsen. La oss som ikke er But der. Jesus asks us, come on, I want to know how you feel. That Men is Jesus important to me. spør oss. Han sier, jeg vil vite hva du føler. Jeg vil vite hva du tenker. If you're Kom igjen. disappointed, Hvis du er skuffa, let me know la about meg få it. vite det. Don't get stuck there, but let me know about it. Ikke bli sittende der. Bare la meg få vite det. I want to hear it. Jeg vil høre And it's not det. that He doesn't know, because He knows where Det we're er ikke at. det at han ikke vet det, for han vet He det jo. understands where we are, Og why han we are. forstår hvorfor vi er But He der, og hva wants to vi... know, He wants to hear us say it. We Men han need ønsker to connect at han- with our true self. Han ønsker at vi skal si det til han, at vi skal tale til We han, at n- vi skal spørre, at vi skal bli connecta med oss We selv. need to connect with our feelings. At vi trenger å koble oss på faktisk de følelsene. We've heard that feelings are not important, Vi har hørt at følelser, det er ikke viktig. but they're part of who we Men de are. er jo en del av den vi er. How can they not be Så important? hvordan kan det ikke være We've got viktig? to connect Vi er again. nødt til å kunne koble oss So opp He igjen. wants to hear. Så han ønsker å I høre. am mad at you. Jeg er sint på deg. Maybe you need to tell that to God. Kanskje du trenger å si There was an det. era where Anne-Marie, and she can tell it better than I can, but she said, she told everybody, she said, I am at a phase right now where I am really angry with God. Og Anne Marie sa dette I her i don't en like God. No, periode. she Hun didn't say hadde en that. Angry. periode hvor hun sa She said, what did she say? I don't like God. Hun hadde en periode hvor hun gikk rundt og faktisk sa That's not akkurat what nå she said. så er jeg i en periode hvor jeg ikke liker Gud. And I'm glad
that she said it. Og jeg glad for at hun sa det. There are times where I think I don't like you either. For det tider hvor jeg tenker at jeg ikke liker deg heller. But we don't know how to say that. Men vi vet ikke hvordan vi skal si Because det. we've been taught Fordi vi to har only blitt be lært positive. at vi bare skal være positive. Again, we're trying to be someone we are not. Og vi prøver igjen å være noe vi ikke er. But read the Psalms. Men les i salmene. What do you read? Hva er det du leser der? Oh God, Å Gud, I feel jeg føler meg skikkelig dårlig. I hate my enemies. Jeg hater fiendene mine. I'm angry. Jeg er sint. I'm pissed. Jeg er skikkelig I forbannet. don't like what's going Jeg on. liker ikke hva som I skjer. don't understand Jeg it. forstår det ikke. David was very real. David, han var veldig He was in ekte. connection with his feelings. Han var koblet til sine Yet God følelser. called him his friend. Og Gud kalte ham faktisk sin venn. True friend can share his deepest, Og en sann also venn bad kan emotions with dele another. sine dype, selv vonde følelser. We've got to learn that Og vi er nødt til å lære det. because that is real. Fordi det er virkelig. And God loves to be real. Og Gud elsker å Take være those virkelig. masks off. Ta de The maskene spiritual av. masks. Disse åndelige That's why I think we maskene. need to put some songs. I'm glad you sing in tongues because at least you don't Det er derfor man alltid må ta mix it noen all sanger. up. Jeg er glad dere synger i tunge, for da trenger man liksom ikke å prestere noe i egen kraft. Because your spirit is praying and your Fordi det spirit er ånden din som ber, det er ånden din says som everything, tilber. right? Det Because sier it's your alt, ikke true sant? self. Fordi det er ditt sanne selv. It's your spirit that connects Ånden din som with kobler God, seg and your opp på spirit Gud. knows what's Og going ånden on. din vet hva som skjer. And I mean, your spirit is the real, true you. Og ånden din er den sanne, virkelige deg. But I think oftentimes our songs are too nice. Og noen ganger så tenker jeg at sangene våre er Far too for nice. snille, rett og slett. Alt for snille. We should put some lamentation songs and Skulle hatt noen some klagesanger. complaining songs in there too. Noen sånne klagesanger. Make it some happy complaining songs. Kanskje noen klagesanger. Because if we don't do it, the world will do it. Fordi hvis ikke vi gjør det, så vil verden gjøre det. Yeah. You see, the thing is, we've got to be real. Saken er den at vi trenger å være That's the ekte. point where we will actually become who we really are. Fordi det er det punktet hvor vi faktisk blir den vi er. That makes all the difference. Og det gjør hele forskjellen. Shall we have a break? Yes, we can take a break. A lunch break? Well, I think we have some more. No. There we have that too. I'm sorry, but we need some more time for the lunch. Oh no, that's no problem. I love that. But I think we'll have a break.